Det var på onsdag at vi befant oss på Vikingsilje. Her er temaet blod, gørr og zombier. Vi befinner oss nemlig på innspillingen av Wirkolas Død snø 2. Så det du skal gjøre nå er at du skal skaffe rundt, eller? Ok. 20 ivrige zombieskuespillere i nazikostymer er klare til nattens lange filminnspilling i russeluft. Akkurat nå så holder jeg på å sy jakka til Herzog. Fordi han har fått et hull i den etter at stuntmannen i går skulle ha noe gjennom den. Men først er det mange timer med sminke, som får en ellers helt vanlig person til å se ut som døden selv. Noen har sittet der siden klokken 12 for å få på seg finsminke, mens andre har fått på seg maske. Ikke alle er like komfortable med nazikostymet sitt. Ta pistol når du tar på deg maske. Hvorfor det? Hva det lukter, sånn som man beskriver hva lukter maske. Fisk. Svette. Fisk. Svette, spy, drit. Alt du kan tenke deg som er. Du skremmer dere bare bort. Selvfølgelig. Nå skal jeg være zombie, jeg må tåle litt. Stemningen stiger mer og mer etter hvert som flere blir ferdigstilt i sminkestolen. Rastløse zombier beveger seg monotont rundt bak i kulissene. Og dermed var vi i gang.